kriminallitteraturen var en sjanger som falt ganske naturlig for meg, for jeg har lest veldig mye krim fra jeg var liten. Og så har jeg også en bestefar som også er veldig tilhenger av den sjangeren, så han inspirerte meg til å skrive om krim. Selv om i utgangspunktet hadde jeg tenkt å ha om dialekter, men jeg hadde lyst til å gjøre mer analyse av flere bøker og sånt da. Så det var en av grunnene. Å forske på den måten her var egentlig ikke så fryktelig krevende, fordi vi har hatt mye sånn litterær analyse av lignende tekster og sånt. Så selve analysedelen av kriminallitteraturen funket ganske greit. Av begreper og sånt så måtte jeg ikke lære så veldig mye nytt, for jeg har ganske mye innebords, fordi jeg har hatt veldig mange gode norsklærere opp gjennom tidene, både på ungdomsskolen, videregående og barneskolen. Men teori så var det mye jeg måtte sette meg inn i da, så det var kanskje den mest krevende delen, og så tok ganske mye tid da. Ja, så jeg synes kriminallitteraturen gjør en veldig god jobb ved å fordele underholdningselementet og det seriøse elementet. I dag så er kriminallitteratur ganske ofte samfunnskritisk, men det er også fortsatt en ferielektyr og sånt da. Det følger gjerne formler og har en del sjangerkonvensjoner, og det gjør at leseren lettere kan kjenne seg igjen i fortellingen, og dermed også at det blir lettere underholdning da. Du kan leve deg mer inn i karakterene, du får mer sympati for dem, og det er lettere å derfor bygge opp spenning. I tillegg så det jeg liker med kriminallitteratur er at leseren blir en aktiv del av fortellingen, og blir med etterforskeren og nøster opp spor gradvis gjennom fortellingen. Jeg synes kriminallitteraturen sier mye om samfunnet vi er en del av, at vi leser mye av det, spesielt her i Norden. Vi ser at det er veldig lite kriminalitet i Norden, sånn knyttet til vold og drap. Og derfor kan vi sitte med litt sånn distanse til det uhyggelige, kanskje mer enn det man ville gjort i andre land, hvor kriminalitet ligger tettere opp til hverdagen vår. Så er det jo også, folk i Norge er kanskje glad i å løse kryssord, sudoku og sånne ting, og kriminallitteraturen gjør en veldig god jobb ved å vekke det intellektuelle i oss da. Og det fungerer litt på samme måte, for du starter med en gåte, og så skal du nøste opp ulike spor for å komme fram til en løsning. Det å kunne sette av såpass mange norsktimer, eller sette av et helt fag bare til et stort forskningsprosjekt, har vært veldig interessant og veldig givende, fordi det kan jo også være veldig god erfaring for senere studier, når vi skal, eller i hvert fall når jeg sannsynligvis skal skrive noen forskningsrapporter i fremtiden. Vi har jo hatt en del forskning i klassen allerede, fordi jeg går inn i forskerklasse. Så da har vi hatt litt fag på UiS, hvor vi har skrivet litt rapporter og sånt tidligere, men ikke av dette omfanget. Så jeg synes det har vært veldig kjekt å ha Holberg-prisen i skolen som en del av norskfaget da. Jeg opplevde denne prosessen med å skrive en rapport som veldig gøy, lærerikt, men også litt sånn krevende og slitsomt i tider. Det har vært veldig gøy å kunne ha full rådighet over et eget prosjekt og kunne skrive over det jeg brant for, men også vært litt sånn vanskelig når jeg skulle bestemme problemstilling og tema, fordi jeg måtte jo bestemme alt dette selv, og så måtte jeg sjekke om dette fungerte i praksis, revurdere og prøve på nytt. Så det har vært en litt sånn frem og tilbake prosess, men når jeg først klarte å finne problemstillingen, så var det veldig greit å skrive.